Dette var åpningen av Bela Bartoks tredje strykekvartett. Skrevet i 1927. Det mange som sier at den inspirert av Alban Bergs lyriske suite, som han hørte tidligere samme år. På den tiden vi nå, 1920-tallet, så det mange ulike retninger innen kunstmusikken. Og en av dem jo den såkalte andre Wienerskole med Schönberg, Berg og Webern. Og en annen retning Stravinsky og neoklassisismen, mens Bela Bartok representerer noe annet. Denne her skrevet i en lang sats, det et veldig kompakt verk. Likevel så det 4 distinkte deler. Så det en langsom del, en hurtig, en ny langsom del og en hurtig til slutt. Bartok ikke en del av denne andre Wienerskolen som skriver såkalt tolvtonemusikk, men han beveger seg ganske nær her i åpningen av den tredje kvartetten, for han bruker alle de 12 kromatiske tonene som i sving samtidig. La meg bare demonstrere det vi hørte nå. Så det disse klangene her. 4 forskjellige toner, og så kommer det en melodi i første fiolin som spiller på alle de andre 8 tonene enn de 12 her. La oss nå høre litt videre. Dette materialet blir nå en samtale mellom de 4 musikerne. La oss høre fra takt 7. Noe som gjør dette partiet abstrakt jo det klanglige, altså Bartok framhever det som vi ofte kaller dissonerende intervaller, og ikke disse tradisjonelle dur- og mål-treklangene. Men en annen ting at rytmikken hele tiden endrer seg, så hver takt har en ulik rytme enn den foregående. Nå får vi høre et litt lengre strekk basert på dette materialet, en dialog mellom instrumentene, og som ender ganske overraskende i et sånn tydelig konsonerende statement. La oss høre fra tall 3 til 4. Så etter dette tydelige statementet i alle 4, så kommer vi over i nesten mer bizarr stemning. Og da har vi 2 helt ulike karakterer mot hverandre. Først en i cello og bratsj som vi hører alene. Nesten mumlende, og det som skjer teknisk her, at det spiller jo med demper som tar bort en del av overtonene, gjør klangen mindre bright. Og så fremhever igjen Bartok disse dissonerende intervallene, så det blir mumlete. Og mot det så kommer en kontrast i fioliner. Den får vi høre her. En helt annen karakter, for dere spiller jo da nær stolen, som gjør at klangen blir mye spissere. Og så la oss høre dette i sammenheng, også fra tall 4 til 7. Og resten av denne del 1 klanglig mer åpent. Han bruker en del pentatonikk blant annet, femtoneskalaer, men fortsatter å holde på med denne dualismen, at det forskjellige tonaliteter i de ulike
gruppene her, 2 og 2. Men vi hopper over det nå, og så går vi rett til del 2, som er en hurtig del, en danseaktig del i dette verket. Og bare for å bli kjent med noen bestanddeler her, så hører vi en liten figur hos Arvid her først. Og den blir etter hvert forvandlet inn til en danseaktig melodi. La oss høre den. Så det er en idé, og en annen idé er noen akkorder som forflytter seg parallelt. Først i cello alene. Takk, og så blir det en slags kanon sammen med bratsj, hvor dere gjør det samme. Og det morsomme nå, det er at dette blir etter hvert akkompagnementet til det materialet vi hørte hos Arvid i stad. Så nå hører vi fra tall 3 til 7. Ja, så nå har vi hørt litt forskjellige ideer fra denne hurtigdelen, og nå setter det sammen et litt lengre strekk fra tall 9. Så la oss nå gå videre til del 3, som han kaller en reprise på del 1. Og det er litt gåtefullt, for det er ikke nøyaktig den samme musikken, men Bartók liker jo ikke å repetere noe helt nøyaktig. Det er ganske annerledes. Ok, det er langsomt, men det er litt som det virker som det er noe nytt. Men hvis man trenger litt ned i det musikalske materialet, så vil man kjenne at det er de samme strukturene. Og det jeg tror Bartók ønsket er at man skal få noe av den samme fornemmelsen av det da. Så bare for å demonstrere litt grann, i del 1 så er det noe av dette materialet her. Slike tonegrupper som dette. Det er jo et slags motiv da. Og når vi kommer til D3, så begynner det med dette her. I cello. Man kan gå ganske dypt inn igjen dette og finne at det er faktisk akkurat det samme tonene, de samme rekkefølgene. Og man kan også se Bartók sine skisser, hvor han ser at akkurat på disse punktene er han veldig sikker. Grunnstrukturen er den samme, og så har han reist en ny del da oppå det samme materialet. Men la oss heller gå videre til kodaen, som betyr hale, men det er en lang, selvstendig del. Ny, hurtig, spektakulært og virtuost. La oss plukke det litt fra hverandre før vi hører et lengre strekk. Og da kommer det en liten melodisnutt her, litt langsomt fra Arvid. Og den er basert på en skala som mange komponister på Bartóks side er glad i, nemlig et helt og et halvt trinn annen hver gang. Og den samme har vi i andre fiolin, men et halvt trinn under. Og så får vi sette det sammen,
Og da spiller vi det fortsatt langsomt, så vi hører en sånn klatrebevegelse mellom fiolinene. Og mot dette så er det en helt annen bevegelse. Den går jo oppover, men en nedadgående bevegelse her, en glissando i cello braccio. Og det er jo en spektakulær effekt i seg selv, men det er jo også, tror jeg, Bartók er ute etter å høre alt det som er imellom de vanlige trinnene, de 12 kromatiske tonene. La oss nå også sette dette sammen i en helhet og spille herfra ut, men i tempo da.